President, Veidekke antageligvis Norgesmester i ansattes medeierskap. På tidspunktet for høring for det forslaget vi I dag behandler, fikk vi høre at 3.300 ansatte, eller 55% av alle ansatte, har en samlet eierandel på 19% I selskapet. Konsernsjef Venold har hatt medeierskap som et mantra siden han tiltrådte for 20 år siden, og begrunner det med at det øker de ansattes engasjement, og som han sa på NHOs årskonferanse, de ansattes medeierskap I egen arbeidsplass den viktigste suksessfaktoren for verdiskaping, vekst og utvikling. De ansatte får innsyn, medeierskap til strategiene og identifiserer seg med dem. Andre framholdt under høringen at bedriftene på denne måten fikk stabilt, langsiktig, aktivt eierskap. Jeg tror foregående taler må ha hørt dårlig når man sier at det ikke trengs endringer, for Venold og Veidekke har nådd sine mål mer til tross for enn på grunn av dagens skatteregler. I EU det for tiden et sterkt fokus på medeierskap, nettopp for å skape høyere avkastning, stimulere til innsats og forståelse for verdiskaping. Eldigar har fokus på de høytlønte, men for mange små nyetableringer bruk av opsjoner og medeierskap en nødvendighet om de skal kunne tiltrekke seg de medarbeiderne de trenger. Norge risikerer å gå glipp av mange nyskapinger som kan danne grunnlag for fremtidig velferd på grunn av alt for tøffe vilkår for medeierskap. Regjeringspartiene påstår at de positive til medeierskap, og sier sågar noe om det I Soria Moria II. Men de livredde for å ta I utfordringene. Argumentasjonen til flertallet vitner mer om at man leter etter motargumentene, at medeierskap positivt, forsvinner I at alle ikke kan få det. Man fraskriver seg muligheten til å bruke et positivt virkemiddel, fordi noen kanskje ikke kan ta del I det. At de ansatte får en større forståelse for verdiskaping, forsvinner I at deres risiko øker. En større andel av de ansattes lønn avhengig av markedsverdien til bedriften argumentet. Slike insentiver jo frivillige, og mye av poenget jo at de ansatte skal få større innsikt I bedriftens muligheter og utfordringer. Til sist argumenteres det nok en gang med et rettvist og effektivt skattesystem. Her går de rødgrønne næringsnøytraliteten en høy gang. Man fraskriver seg enhver mulighet for fornuftig bruk av skattesystemet for å stimulere ønsket utvikling. Eierskap viktig og helt nødvendig, men det forunderlig at man ikke ser at eierskap kanskje den største driveren bak større skjevheter I samfunnet. Hvorfor ikke løse dette offensivt? Stimuler flere til å bli med. Så til KLAS, som en modell for å gi personlige sparere muligheten til å nyttiggjøre seg fritaksmodellen uten å måtte opprette egne investeringsselskaper. Dette viktig. Det statlige eierskapet svært høyt I Norge. Den personlige aksjeeier snart utrydningstruet. Hadde miljøbevegelsen styrt dette, ville den personlige aksjeeier snart ha blitt ført opp på rødlistarten. Andelen av aksjer som eies av privatpersoner har vært I en konstant glideflukt nedover og nå I underkant av 5%. Fritaksmodellen kom med skatteendringen I 2004, og I 2005 ble det opprettet 20 000 flere AS-er enn I årene før. I de etterfølgende årene det blitt opprettet 8 000 flere selskaper enn I perioden 2000 til 2004. De som kan dekke ekstra regnskap og revisjonskostnader på 10 til 20 000 kroner har allerede skaffet seg et AS. KLAS en ordning for de som vil kunne gi de aller minste aksjesparerne samme mulighet uten kostnadene. Dette forslaget viser finansministeren interesse for, slik saksordfører også påpekte, men det skal I velkjent rødgrønn stil utsettes og vurderes sammen med evalueringen av hele skattesystemet. Hvorfor? Det viktig for Norge å stimulere til bredere privat eierskap. Det viktig for forståelsen for verdiskaping og betydning av innovasjon, forskning og kunnskap og kompetanse som bærebjelke for fremtidig velferd. Det bør være grunn til å anta at provenyeffekten av å innføre KLAS vil være liten. De fleste har som sagt allerede sine egne AS. Finansministerens kollega næringsministeren svært opptatt av hva vi skal leve av I fremtiden. Det bør vi alle være, men vi bør bruke mindre tid på rådslaging og ha mer fokus på virkemidler. Et bredt, mangfoldig, sterkt og engasjert privat eierskap den beste garantien for at de gode ideer finner sin finansiering I fremtiden.
KLAS er et konkret og effektivt virkemiddel. Sett i gang!